Hei, kjære alle dere som står på for Human-Etisk Forbund i denne ekstraordinære situasjonen. Tusen takk til alle vigslere, gravferdstalere, dere som holder på med navnefest og dere som holder på med konfirmasjon. Tusen takk. Jeg vil gjerne rette en ekstra takk til dere som holder på med konfirmasjon. Vi står midt i en ekstraordinær situasjon. Vi skal finne opp hjulet på nytt. Vi skal lage alternative konfirmasjonskurs. Vi skal finne nye tidspunkter å lage seremoniene våre på. Vi må lage seremoniene på nytt mange steder. Det er rett og slett veldig mye vi skal gjøre. Jeg deltar selv i dette som konfirmasjonsleder og som medlem av et konfirmasjonsutvalg. Det er travle tider, det er mye å gjøre, og jeg vil bare si tusen, tusen takk til alle dere som driver på med dette. Og generelt sett, uten dere frivillige, så ville ikke Human-Etisk Forbund vært noe som helst, så tusen takk for at dere er med på dette. Vi er veldig glad for det.